påskedag morgen var katolikker i to kirker og baptister i en tredje samlet for å feire Herrens oppstandelse, da bomber gikk av og drepte og såret flere hundre mennesker. Samtidig ble beskyldige personer i fire hoteller vilkårlig angrepet, og så dermed mange drept og skadet. De endelige tall kjenner vi ennå ikke. Derfor å be for alle disse, vi er samlet for å feire sjelemessen, fredag i påskeoktaven, og det er i strid med alle liturgiske regler. Vi vet vi ikke har noen annen tilflukt enn den vi finner hos Gud, så vi bryter reglene for det høyere gode. Brødre, hvis Gud er for oss, hvem kan da være mot oss? Han som ikke sparte sin egen sønn, men pris gav ham for oss alle. Your Majesty, Prime Minister, Your Excellency, Ambassador for Sri Lanka, Right Reverend Bishops from the Church of Norway, all my religious leaders, and my dear brothers and sisters. Your presence today here tells me that the nation is with us. The nation who received our people with open arms for many, many years is with us today, sharing our sorrows. Vi ber for familiene til alle som er rammet i anslagene og skred på Sri Lanka, at du må gi dem trøst og fred. Vi ber deg, Herre. På vegne av regjeringen, vi uttrykker våre kondolanser og vår dypeste medfølelse med folket på Sri Lanka og med alle nordmenn med bakgrunn eller tilknytning til Sri Lanka her hjemme i Norge. Men her og nå handler det om å gi seg tid til å sørge. Tid til å minnes. Tid til å tenke på de som ikke er lenger. Og hjelpe de som skal klare å overleve. Det handler om å ta vare på hverandre. La oss sammen gjøre det.